til Setal ligger Bykle. Ei gammel haigren, reik på kulturminne, og særlig kjent i det senere året på grunn av denne om vassregulering. Garen Holen ligger i Nordbygden i Bykle. Sigrid Holen sitter på en valmålsvir sammen med grannekona Gunni Lundtveit, som det var vanlig i bygden. De ber endebommen ned fra loftet og sitter den på plass. De må ha vei treningby for å få det til å passe i hegde, og sikte mot kanten av glaset for å få den loddrett. Varpene også vært vegde på Bismarck, så som de bruker å gjøre det på Holen. Etter gammelt stilte vi det tve allen til morgen. Det er meningen de å veve tredje vallen herskapte valmål. Gunhild melet på sveipeskjeien. Veven skal være 5 kvartil brei. Det vil si at hun må rekne med 78 centimeter. Hun rekner ut antall trær, og så færre hun et nåa, og meler ut hovedlengde på viven, 15 alen, og ser til en farget tråd som merke, hovmerke, før hun meler den eire halvparten, og nå er treene tilbake. Først nå kan varpinget begynne. De bruker feire nå som ligger i hver sitt rom i rennekista. Gunhild fester treene ned med silkepennene og begynner å renne opp i bommen. Hvis du kommer til hovmerket, ser du en gjentegn i rennebommen, og hør snøro og gjeng tilbake. Mest på bommen lager hun ei silje på siljepinnene, og så renner hun til hun finner nok trea. Hun må passe på at hun ikke renner helt, det vil si, springer vi ei omgang på bommen. Hvis det er noe jeg bruker opp, må det skjøyte med vaks nå til. Gunhild legger inn en hårband, tupleband, for hver 20 trær.
Hvis det er rundt 1200 trær, er vart det ferdig. Heinen oppi var tesjen ut, og varpi var tesje ut av bomen. Heile varpi var løsja til ei flytte. Tyflebandi var sett i silje. Så var flytta lagt bort, men rennebommet var tjekken ut, og vevstolen kom inn. De store seiestikkje oppstøyene bare reiste, og bakrøven og framrøven var sette på plass. Her til Sigrid har laget veven etter en gammel vevestole, men kringlån er nye. Gunni legg silgespeilene inn i varpi i stedet for tyflebandet. Sveipeskjeje er grov dalskjeje. Den skal passe til vevskjeje, så at det her gjeng dobbelt så mange træer i tind. Med krok tresser de ut her rensle på fire træer gjennom hver eire speilet. Tyflebandet held træene på plass. Gunnil må telge træerne og passe på at de rækner rigt. Hvis du er færdig, læg hun ind et spejle i stedet for bandet.
Nå skal Vaff bevi i vevstolen. Speilet var først lagt på et par i bakruven. Nå må det være tru. Knut Lyngtveit kjem til og held vaspeflytta. Han sitter på en stol. Nå er seti til ikke vekk så lendig. Gånille flyt Silje til baksida av sveipeskjeie. Hun sikter inn for å være sikker på at Silje tror han. Knut held renningen stram og gir ut etter hvert, medan Gunhild og Sigrid vindler den opp på bakruven. Før du bruker det å legge inn speilet under sveipingen, men med kringlene er det ikke nødvendig. De held Gunhild på plass. En ekstra røv var sett inn i ved bakruven, og renningen var lagt i ved han. Før det tek ut skjeie, binder Silje-speilene til den øvre bakruven. Til sist klipper det opp rennlykkene og dreger skjeiet ut. Sveipinget er ferdig. Gunhild meler nå opp trea til hovla på ei fjøl av passet størrelse, og nå tar hovla på hovlegrinda. Til vanlig var hovlene ferdige før de sette opp veven. Thank you.
Och trär havlarna in på havlestavan och hänger dig upp med rajma av skinn över hjulet på havlestockan. Där må vi det bra, först ska trä havlan. Framruven är nu av tegen ut. Den är i vägen under havlinje. Sigrid ger Gunhild där riktigt träarna och där begynner på bakskaptig. Gunhild ställer ett i kvart bunta på 100 träar. Vevsjaje må melast och trän ge räknas ut i huvudet i fänglaget. Gunhild löser den första knuten på 100 träa och begynner att trä i sjaje. I midjumtän spolar Sigrid i västen på en spolmaskin som färger hennes i hjort detta gammal sojmaskin. Hon lägger spolen in i kyrtlen och fäster den med två små pinnar. Sjajstocken var hängt på plats och vevsjaje var lagd i. Framruven var sättat och tegnet som bränningsträan ska fästas till var snörde till ruven. Strammingen må vara jämn så icke renningen var skev.
Ikke før den helt gode, så rønningstreene nøyte til tegnen. Så var trøene nøyte til skaftet. Sigrid sitter på tidlig og gir dem en god hjelper. Skaftet må passe seg i riktig hegde. Til seist var setet sett på plass. Nå kan vevingen begynne. De två vevekvende gir på seg den kveit hundestakken, som var hverdagsstakk i setestand, og som ikke enda har gjen gehalt ut av bruk som arbeidsklær. Sigrid gir stakken til Møyse, som er samme slags valmål som de hun nå skal veve. De er alltid spent og begynner. Er han galen, så er alt galt. De fleste gamle vevestolene i setestall har vunnet en tøyrøy. De ferdige tøy var trekt gjennom spalta i framrøyven og vært liggende for tidlig. Hvis veften er bruket opp, ser Sigrid nå i spole i skosla. Så held det på å vev, jamt og trolig, til det nærmer seg slutten. Nå skal de snart trøyta med å veve. Gunhild nøyter fram så de ikke skal være for lange F-skjeta. Før nøyter de fram tve ganger. Hun løsner tegnet fra bakrøven og fester den til evre røven. Sigrid løsner sparret i framrøven og trekker tøyet ned gjennom spalta i den og strammer at så hun kan veve et stykke til.
Gå ni stramma tajn till den övre bakruven. Da klipper ned i veven, ta om og stig deg over høykanten, så det ikke skal rakne. Så kjem Gunhild med skjæra, og virkjei var tekje ut, og F-skjetane var trekte ut av hovlene. De nøyter senere sammen tvei og tvei. Nå er de opp og bruker de til å bytte med. De meler opp den ferdige viven. Da tøy var rullet opp, kastet Gunhild på og kastet av, klippet av trærne. Hun klipper også av hovmerket, som her sitter jeg under vevingen. Til sist taumer hun tre steng for at hinke tøyet skal rulle seg ut, og så kan de legges vekk til de skal sendes til stamping.